so quick. Salmon med meg. Not greasy at all. Oppdag en ny måte å gi fuktighet i huden med Nivea InShower Body Lotion. Vask først med vanlig dusjåpe. Påfør deretter på fuktig hud. Den virker på få sekunder. Skyll av igjen, og huden vil føles myk og deilig i mer enn 24 timer. Og du kan kle på deg med en gang. Nivea InShower Body Lotion.